M2 her kommer det til å gå unna ganske så sikkert. Da var vi i gang med det andre V5-løpet. Gått i gang en decent danser som en stund hadde litt problem bak startbilen. Utifra kommer nummer 4 Marina Plain. 6 Phantom Rolls gått med på startsida. 6 Phantom Rolls sikter inn føringen. Med utenifra også nummer 7 Frozen Daiquiri. Til tet med nummer 6 Phantom Rolls og Hans Christian Holm. Nærmest den nummer 4 Marina Plain som ikke jo, som kryper ned i lederyggen. Deretter nummer 7 Frozen Daiquiri. Nummer 2 Einstein Broline anførte en stund hesten i annet spor, men nå gikk stiller ut med nummer 4 Marina Plain, da nummer 3 Island Way kommer fram utvendig. Det betyr tredje par utvendig så langt på favoritt nummer 2 Einstein Broline og Jørgen Westholm. 14-4 noterer vi første 500 meter. Nummer 1 Decent Dancer, den er borte etter galopp. Prøver også Oddmund Eggum via sporene med nummer 11, number 1 index. Ut på den siste bortre langsiden. Med nummer 6, Phantom Rolls i føring, har utvendig seg 3 Island Way. Annen par utvendig nummer 4, Marina Plain. 14-5, første 1000 meter. Opp mot den siste svingen nå prøver 2 Einstein Broline via tredje spor for Jørgen Westholm. Hvor mye biter det? Det biter forholdsvis brukbart nå. Hans Christian Holm styrer der fremme, titter seg utover, titter ut, der ser han nummer 3 Island Way. Ser du noen lenger ut, Hans Christian? Forløpig ikke. 4 Marina Plain er med. Den hette er gått av. Ikke mye mer igjen i Marina Plain, så kommer nummer 2 Einstein Broline. Rundt svingen og etter hvert ut i oppløpet. Da henger også 12 Elling Gunner seg på. Ut i oppløpet med nummer 6 Phantom Rolls. Ut i banen kommer nummer 2 Einstein Broline. Hvem har mest igjen? Hans Christian Holm, han stikker med nummer 6 Phantom Rolls. Han stikker fra konkurrenten og vinner. En overlegen seier ute i banen, spurter også nummer 8 Lucky Tubeborn. Meget bra for Kenneth Rasmussen foran. Deretter nummer 12 Elling Gunner. Med en klar vinner, 6 Phantom Rolls, Hans Christian Holm. Ja, han var ute mot hester. Han var rett og slett mye bedre enn Phantom Rolls. Vinner jo løpet lekende lett. Kommer seg til tet. Stikker unna. Drasjelappene de er oppe med målpassering. Lucky to be born avslutter. Ok, og blir Thor. Tredje til nummer 12. Elling Gunner. 15-4 blir vinnertiden. Phantom Rolls vant å sprette litt på den tiden. Den hesten er under utvikling og er ordentlig bra. 3-6-7, det ble resultatet fra det femte løpet på Sørlandet. 15-2 ble vinnertiden, over 2140 meter, bra det, av Superfun, som vant til 6-44. 3-6 ga du og Oddsen 30,56. 3-6-7 ga trippelodsen 123,12. Plassene 1-19, 1-24, 2-69, 248 er vognet verdt før siste avdeling. Eventuelle utbetaling.